på TV i flere måneder og har på sett og vis blitt en publikumsfavoritt da, når man står i finalen. Har dere merket noen, har dere fått noen spesielle forespørsler fra publikum eller fra fans? Altså, jeg har jo, hva skal jeg si, jeg har nesten triplet antall følgere på sosiale medier, men ikke nødvendigvis at det en sånn typisk pekepinn på det, men bare alle de menneskene fra nært og fjernt da, som har fulgt med og bryr seg veldig om og synes det utrolig gøy å følge med. Men du, jeg har hørt noen rykter da, Jan Gunnar, om at mobilnettet hjembygda de har slokna to lørdager på rad. Og det helt sant. Ja, fastnett, det noen steder hvor de fortsatt ringer på telefon, altså på fasttelefon, og det har slokna da to helger på rad, så det veldig mange som mobiliserer hardt i treungen for å stemme. Det har faktisk vært så ille som at folk ikke har fått stemt i duellene vi har vært på. Men det betyr jo en ting bare, at vi har veldig mange andre som stemmer på oss også. Og helt ærlig, hadde vi ikke hatt så mange mennesker som følger oss og heier og stemmer på oss, så hadde vi jo aldri kommet til den finalen. Det virker jo som at dere koser dere ekstremt både på øvelser og på lørdagene. Men har dere hatt noen utfordringer som par? I så fall hvilke, og hva har dere møtt på da av utfordringer? Altså, jeg kan jo bli en hissigpropp når jeg ikke får til ting, for jeg har jo lyst til å få det til med en gang. Da kan jeg bli litt sur eller sånn. Ja, men du blir mer, ja, du kan bli litt sur. Og så er nok jeg kanskje litt mer av en hissigpropp enn jeg ser ut til. Altså, ikke bli hele tiden. Men hva er det som gjør deg hissig da, Einar? Nei, det kan være så masse rart, men jeg blir jo som ofte egentlig sint på meg selv. Han blir sint hvis jeg viser en ting, og så ser han hva det skal være. Han forstår det, men så gjør ikke kroppen hans det, og da blir han litt... Det liksom signalene herfra går liksom ikke, når ikke ned. Og da blir det kaos, og da blir jeg veldig sånn rasende egentlig for meg selv mest. Altså, ja, på alle. Men det er ikke sånn at det blir dårlig stemme, så står jeg og ler litt av han, og så... Ja, ja. Ja, det er du flink til. Ja. Nå går det fint.